I dag så arrangerer vi suppeteater, hvor vi inviterer både Blå Kors og Ensjø Eldresenter til å dele dagen med oss og spise suppe laget av Flying Culinary Circus, som en kjent kokkegruppe som reiser rundt omkring I verden. Og aktørene kommer til å vise noen sketsjer og utdrag fra revyen. Det skjer I dag. Norges feteste videregående skole. Det må få reagere inn treige kameramann. Kan ikke bare stå der og filme samme sted hele tiden. Må filme der det skjer noe. Køkkenet. Bra hjelpere, de på elvebakken, de kan mye rart, de kan showe, de kan danse, de kan synge, de kan spille, de kan lage mat, de kan filme, intervjue, ikke sant? Alt mulig kan de. Så det viktig å skape godt naboskap, og det litt av tanken bak det å bruke også denne vinterferieuka. Ikke bare til å lage en bra revy, men også gjøre det hyggelig rundt oss. Invitere folk på middag. Det kanskje det mest og best fredsbevarende tiltaket jeg vet om, det å spise gode måltider sammen.